Representanten Kolberg spør med stor patos hva det ville betydd hvis Høyres politikk ble vedtatt her i dag. Og la bare nok en gang si at vi slutter oss faktisk subsidiært til det forslaget som ligger. Det har jeg sagt en gang tidligere, men sånn at også representanten Kolberg kan få det med seg. Det er mulig han tenker på behandlingen i landbruksmeldingen, hvor vi hadde en rekke andre forslag til innretningen av norsk landbrukspolitikk. Hva det ville betydd? Jeg tror det i stor utstrekning kunne betydd mer produksjon og økt lønnsomhet. Og representanten Kolberg er jo selve inkarnasjonen av de som skremmer med Høyre og Fremskrittspartiet. All ære til representanten Lundteigen, som ser tvers gjennom dette, og ser at det er en avledningsmanøver å skremme med andre. Han går til kjernen. Han går til sine egne. Han vet at frustrasjonen ute skyldes den politikken som føres av landbruksminister Brekk og hans folk. Det er det han peker på. Han peker ikke på omveien ved å skyte på noen andre. Det er for enkelt etter hans oppfatning. Jeg synes det var et meget tankevekkende innlegg. Et par refleksjoner til. Det gjelder representanten Aasland, komitélederen, og dette med landbruksbyråkratiet. Hvis Aasland leser merknaden enda litt nøyere, så vil han se at det også står noe om forenkling der. Da kan han kontakte sin næringsminister, som har påvist et skjemavelde, en byrde for bedriftene på 54 milliarder kroner i Norge, hvorav han har satt et mål på rundt 10 milliarder. I våre naboland ligger vi atskillig høyere. Det vil si at man her i Norge kanskje burde sett på en 10-15 milliarder. Alt ligger ikke på landbruket, men veldig mange virksomheter i Norge er landbruksvirksomheter. Og som Lars Myraune ganske riktig påpekte, det er et betydelig skjemavelde, et betydelig byråkrati innen landbruket, og det øker stadig. Bare på årene fra 2005 og frem til nå så har det vært en sterk nedgang i antall virksomheter, i antall bønder, mens byråkratitotalen har stått stille, både i hensyn til hva det koster, og med hensyn til antall mennesker. Så 2 ord om kjedeutvalget. Det skal legges til når det gjelder matkjedeutvalget, at det er advarsler mot dette, både fra Justisdepartementet, fra Konkurransetilsynet, og i tillegg så sier mange innenfor jussen at det finnes andre lover som også kan brukes på denne måten. Jeg synes det er betenkelig hvis Stortinget skal vedta lover som ivaretar hvordan frie kontraktspartnere skal forholde seg til hverandre.